Hei, hei! I dag er det 18. desember. Og vet du hva? Etterpå skal jeg vise deg noe. Jeg hadde stor dramatisk opplevelse i går. Men først skal vi lage bord. Jeg tenkte at jeg skulle begynne med å lage et spisebord. Hvis du ser de merkene her, så er det en grunn til det. Jeg skal fortelle deg etterpå. Det var en veldig spesiell opplevelse, kan man si. Skal vi se. Sånn. Vi får se om det blir riktig. Og så gjør jeg sånn. Vi må ha et langbord. Det er her vi skal sitte og spise. Jeg vet ikke om det Jo da, det blir riktig det. Da må vi kanskje ha en til. Jeg bruker hvite bord, eller hvite materialer. For når jeg bruker det, så ser det ut som jeg har på hvit duk. Nå bruker jeg vanlig glass, og så skal jeg sette stearinlys på toppen. Den kua, altså. Og jeg er fortsatt i kreativt modus. Det er jeg. Ja. Akkurat sånn som jeg tenkte at det skulle bli. Ja da. Det var helt perfekt. Kjære deg, ku. Du kan ikke komme opp her. Nei, du kan ikke det. Du kan ikke det, skjønner du. Nå skal vi se hvordan det her blir. Vi må se hvordan det blir når vi har liksom noen lys på enden. Jeg er litt redd for at det kan bli litt mye. Skal vi se. Der er det ikke helt enden. Og så tar vi bort glasset. Da slipper vi å tulle med koder og masse sånt nå. Skal vi se da. Hvordan dette ble seende ut. Jo, jeg tror vi må nok ha en på enden der også. Så da gjør vi det da. Jeg er veldig på hvordan det ser ut. Sånn. Og så, hvis du ønsker å ha et større bord, så gjør du bare sånn. Som det her. Da blir det et stort bord. Skal vi se hva vi får til her. Kan også bruke dem som kopper eller noe sånt nå, hvis man vil det. Skal vi se. Det blir plass til en sånn. Ja da. Det blir det, vet du. Skal vi se. Sånn. Vet ikke. Hva syns du? Det ser ut som et festbord, spør du meg. Og det er jo akkurat det det er. På julaften så skal det jo være fest. Det er jo det vi vil. Og så skal jeg prøve å komme meg gjennom her uten å begynne å brenne. Skal vi se, så setter jeg en stol der. En stol der. Og en stol der. Og hvis vi da trenger plass til flere mennesker, jeg kan ta bort den der, og så kan jeg gjøre sånn. Jeg vet ikke om jeg er så veldig glad for at den kua der går på bordet, altså. Sånn. Der er det hjul. Og så har vi her i enden, så tar jeg setter en der. Ikke sikkert det trengs, men
Det gjør vel egentlig ikke det strengt tatt. Nå setter vi bortover her. Kan jeg ta bort den? Du ser jeg har tatt bort en del av lyset. Jeg skal fortelle deg hvorfor etterpå. Jeg tar bort den, så det er 1, 2 på siden, 3 med den, og 2 der. Da kan jeg velge å sette lys på bordet. Jeg kan sette lys for eksempel der. Og lys her. Dette har jeg ikke tenkt på, altså. Dette her må du gjøre akkurat som du vil. Egentlig så burde det vært masse digg som vi kunne putte oppi disse her bollene. Ikke bare barnåler, liksom. Sånn. Akkurat dette med alltid lys i taket, det skal jeg fikse. Men her har vi da salongbord. Nå kan jeg legge på tepper. Og ku. Det gikk ikke an å legge tepper der, gitt. Skal vi se. Det er en annen måte å gjøre det på hvis vi skal ha rødt under der. Da må jeg inn og hente rød ull. Da må jeg gjøre sånn. Hvis jeg skal ha det helt ull. Ta bort det. Så legger jeg gress der, hvis ikke så blir det som å gå på, ja. Kjære ku. Du kan ikke holde på sånn. Vanskelig ku, altså. Vel. Her har vi bordet. Det henger litt i lufta. Det kan man ordne hvis man vil. Skal vi se om det slår seg på igjen. Lyset. Her er det mobsa som brenner på grunn av. Bør ikke komme forbi i nærheten her. Det er ikke bra. Vel, spisebordet. Hei, ku. Spisebordet. Og så har vi her borte salongbordet. Og jeg syns nå at det begynner å se ut som jul. Det gjør det, altså. Det gjør det. Det er ingenting som gjør meg mer glad enn å klare å få noe til å se ut som jul. Se på det, dere. Ha, ha, ha. I dag har vi lagd salongbord og spisebord. I morgen, når vi ses igjen, da skal jeg ha fylt på med lys i taket. Men nå skal jeg vise deg hvorfor jeg da tenker at det er kanskje greit å ikke ha noe annet enn fakler i taket. Fordi jeg fikk en kjempeopplevelse her i går. Jeg skal gå til et sted hvor det ikke er så farlig. Skal vi se, nå må jeg slippe ut alle dyr, disse her folka. Vi får gå hit hvor det ikke er så farlig. Det jeg har nå her, det er jo rød ull. Og så tok jeg lys litt for langt opp. Skal vi få se. Så lett brenner det. Så jeg måtte begynne med taket mitt på nytt. Det brant opp.